Det är helt fantastisk. Det här är en dag jag verkligen har sett fram till. Att plattformen nu är klar för att kunna släpas ut I havet. Tillbaka till Njordfältet där den egentligen hör hemma och att vi nu kan starta på sista etappe, offshore-fasen och därefter produktionsstart. Det är inte första gången Njord A släpas till fältet. Den blev bygget på 90-talet. Skråget I hverdag, plattformdekket på akkurat då. 6. august 1997 blev den sammensatte plattformen slept till fältet från Stord och knappe 2 månader senare startet produktion. Opprinnelig skulle fältet producera till 2013, men vi fick ut mer olje och gas än förväntat. I tillegg har de gjort nye funn I nærheten. Dermed blir en Njord Future besluttet. Det mye olje og gass igjen. Til nå så har vi bare utvinnet halvparten av de totale reservene som vi har estimert. Så det jo et betydelig volum igjen. Så det lønner seg helt klart å gjøre en sånn oppgradering, opppussing av en plattform. Njord Future-prosjektet betyr jo 20 nye år med produksjon her på Njord A. Det betyr 200 millioner fat olje, og vi får også I gang produksjon fra Bauge og Fenja. Det betyr arbeidsplasser her ute I havet, og det betyr arbeidsplasser på land. Plattform og lagerskip ble tatt til land for en omfattende oppgradering. Lagerskipet til Aibel I Haugesund, Njord A til Aker Solutions på Stord, for Norges største oppussingsprosjekt. Ja, at bare I dokkperioden så tømte vi Vestlandet for stillaser, så til industriens store fortvilelse. Jeg hadde 11 000 tonn stillaser bare I dokka. Vi har brukt 269 000 liter maling, 11 000 tonn sandblåsingssand, 45 000 tonn PPF, altså passiv brandbeskyttelse. Knapt noen del av Njord A-plattformen urørt. Oppgraderingene på skroget har økt plattformens oppdrift med 24%, Og på plattformdekket har det kommet nye moduler for å ta imot nye felt. Mye utstyr nytt, mye oppgradert. Alt I henhold til dagens krav. Og som I andre opppussingsprosjekter, man får noen overraskelser underveis. Man må være forberedt, man må ha kompetanse til stedet og må håndtere de overraskelser som kommer. Det et sånt prosjekt som følger det et stort inspeksjonsprogram. Du må friskmelde alt for 29 år. I levetid, og det gjør at vi må være forberedt på å håndtere de funnene vi faktisk gjør. Oppgraderingen av Njord A har en norsk andel på 95%, og jobben har gitt over 6000 årsverk I Norge. Nær 400 ulike leverandørbedrifter har vært involvert, men verftsindustrier også avhengig av tilreisende utenlandsk arbeidskraft. Dermed ble korona et stort problem for prosjektet. Vi hadde Norges største karanteneleie det utenfor porten her I sin tid, med 350 arbeidere I 10 dagers karantene over lengre perioder. Og da det greit med en prosjektleder født og oppvokst I Polen. Jeg kan godt sende hilsen på pols til alle arbeidere. Dziękuję za dobrą pracę, chłopaki. Og det en nesten ny plattform som møter de som igjen skal jobbe offshore på Njord. Ja, det personellet som kommer på jobb på Njord første gang, de møter mye nytt. De vil møte en ny helidekk, meget moderne helibu. Alle disse sikkerhetssystemene som følger med, og faktisk elektriske livbåter. Å teste disse var en del av sjøprøvene før Njord A kunne slepes til feltet. Det mindre vedlikehold på en elmotor enn en dieselmotor. Og så har du I tillegg en stor fordel med at du har mye bedre akselerasjon på livbåten når du treffer sjøen, så kommer du da fort bort fra plattformen. Og de som jobber på plattformen veldig glad for å kunne jobbe offshore igjen. Hele driftsorganisasjonen ivrig og veldig klare for å komme I gang og komme ut I havet. Så det ser vi veldig frem til nå. Men slepet går 2 år etter plan. Egentlig skulle Njord A startet produksjonen igjen I 4. kvartal 2020. Korona og vekst I arbeidsomfang gjør at det først blir oppstart 2 år etterpå. Det ikke noe kjekt å jobbe med et prosjekt som på overtid. Men det jo vært veldig motiverende egentlig, å se, se ståpåviljen til alle I prosjektet. Som bare har gått videre med iherdig innsats for å klare å bli ferdig.
komme seg forbi alle utfordringene vi har hatt og finne løsninger og håndtere en pandemi til minst. Kjempeimponert. På det meste jobbet 2000 arbeidere på Njord A på Stord samtidig. Alle har kommet trygt igjen. Det vi veldig glad for. Så jeg vil bare takke alle som har stått på og gjort en kjempeinnsats her. Nei, det jo gedigne båter, men det jo nå en gedigen plattform som skal ut. Og den har jo nå lagt på seg 11 000 tonn. Og den har jo gått fra å være en av Nordsjøens minste plattformer til nå å være en av de største. Jeg pleier egentlig å tenke på Njord A-plattformen som en dame. Jeg synes det en flott dame, egentlig, som nå har vokst seg litt større I omfang, flyter bedre, og har blitt litt mer moderne. Det et fantastisk syn. Det kjemperørt, da. Det en dag jeg har sett frem til veldig lenge. Og nå vi her. Du blir rørt. Det et vakkert syn.